Tirsdag var det fint besøk på feltstasjonen til helseundersøkelsen HUNT 74 pluss i Trondheim. Eldre- og folkehelseminister Åse Michaelsen kom for å få vite mer og for å møte deltakere og dem som gjennomfører undersøkelsen. Hun snakket blant annet med daglig leder Kari Midtbø Kristiansen i Aldring og helse. Hun har fått høre litt fra de ulike partene som er involvert i dette samarbeidet. Så har hun fått hilse på deltakere, snakke med dem, høre litt hva som er motivasjonen for at eldre har lyst til å være med på dette her. Og så har hun selvfølgelig fått være med i en reell testsituasjon og se hva som skjer, og til og med fått prøvd seg litt selv. Hun har blant annet prøvd gripestyrke. Nå vet ikke jeg resultatet, men det så ut som at det gikk veldig bra. Kan du si litt om HUNT 4 Trondheim 70 pluss og modellen som ligger til grunn? Ja, dette er jo et veldig, veldig spennende samarbeid. Her samarbeider Trondheim kommune, NTNU og HUNT 70 pluss og Aldring og helse om å gjennomføre dette store, store prosjektet. Sykepleierstudenter er involvert i datainnsamlingen, har det som en del av sin praksis. Ansatt i Trondheim kommune er med. Det passer godt inn i den modellen som Trondheim og NTNU ser for seg, med Trondheim som en universitetskommune. Aldring og helse bidrar med faglige ressurser og prosjektledelse, og dette blir et veldig, veldig spennende prosjekt å følge videre. Og hvilke forhåpninger har du til resultater fra undersøkelsen? Jeg tenker at det som er litt unikt er at her følger man alle eldre, også de aller skrøpeligste, som for eksempel er på sykehjem eller av andre grunner ikke kan komme til denne teststasjonen. De får tilbud om hjemmebesøk, så her får vi et veldig bredt grunnlag for å si noe om den generelle folkehelsen i den eldre befolkningen i Norge. Sammen med resultatene fra HUNT 70 pluss i Nord-Trøndelag, så tror jeg det vil gi bred kunnskapsbase, både for å kunne si noe om hvilke tjenester skal vi tilby i fremtiden, hva trenger vi. Det vil også si noe om folkehelsa generelt, og hvis vi får mulighet til å følge opp, så vil det si enda mer om utviklingen i den eldre befolkningen. Og så er det selvfølgelig viktig for forskning på spesifikke områder og for statistikk generelt. Og forebygging er også viktig i dette bildet. Forebygging er jo mer og mer i tidsånden. Mer og mer fokus på hva kan man gjøre for å bremse funksjonsfall, hindre funksjonsfall. Og dette gir jo helt verdifull kunnskap om hva som er de gode tingene man kan gjøre for å holde seg i bedre helse inn i de eldre årene.